Og velkommen til å se på video nummer to om Erasmus Plus nytt program for individuell mobilitet i høyere utdanning. Jeg heter Sanam Tavakoli. Jeg er prosjektøkonom i Direktoratet for høyere utdanning og kompetanse. Og i dag skal jeg presentere dere om kontrakt og tillate endringer i prosjekt. Vi skal nå se på de ulike delene av kontrakten. Når institusjonen har fått tildeling til et eller flere mobilitetsprosjekt, mottar de en kontrakt med tilhørende vedlegg fra HKDIR. De ulike delene av kontrakten deles inn fem ulike annekser. Special conditions er hovedkontrakten mellom dere og HKDIR. Det er denne kontrakten som er tilpasset den enkelte institusjons tildeling. Det er også denne som skal signeres av norske institusjoner og HKDIR. Bestemmelsen i denne kontrakten er prioritert over de andre vedleggene til kontrakten. Special conditions inneholder informasjon om lengden på prosjektperioden, og hvilket beløpet deres prosjekt er tildelt. Dere finner også informasjon om utbetalingene i perioden, som vil si hvilke utbetalingsprofil deres prosjekt har. Videre står det også om hvilke rapporteringsfrister det er for interimrapportering og sluttrapportering. I tillegg finnes det informasjon om hvilke budsjettendringer som er tillatt, uten at dere søker HKDIR om dette. Det første vedlegget til kontrakten heter General Conditions. Dette er et vedlegg som gjelder for alle Erasmus Plus-tiltakene, og er ikke tiltaksspesifikk innenfor mobilitetsprosjektene. Hovedessensen i dette dokumentet knytter seg til begreper og definisjoner som for eksempel force majeure. Vedlegget også informerer om at institusjonene er forpliktet til å utføre prosjektet i samsvar med kontrakten og vedlegget. Til slutt i vedlegget står det litt generelt om kontroller som gjennomføres i prosjektperioden og opp til fem år etter dere har sluttrapporter. Det er ikke nødvendig å kunne alt i dette dokumentet, men det kan være greit å ha en oversikt over hva som finnes av informasjon i vedlegget. I anneks 2 finner dere mer detaljert informasjon om tildelingen for prosjektet. Her står det typisk mer konkret om hvor mye midler dere er tildelt per mobilitetstype. Dette vedlegget er spesifikt per prosjekt og vil bli sendt ut med kontrakten. Anneks 3 er et vedlegg som sier noe om de finansielle retningslinjene i prosjektperioden. Det er tiltaksspesifikk og kan variere fra år til år. Vedleggets første del inneholder informasjon om kalkulering av mobilitetsstipend, dokumentasjonskrav og rapportering for alle budsjettkategoriene i EU-systemet. I ny programperiode vil Mobility Toolplus erstattet med Beneficiary Modul. Den er enda ikke lansert, og vi vil selvfølgelig komme tilbake med mer informasjon når vi vet mer om plattformen. I vedleggets andre del vil dere finne informasjon om hvilke kontroller HKDIR gjennomfører i og etter prosjektperioden. Vi kontrollerer 100% av sluttrapportene, og behandlingstid på dette er 60 dager. En desk-check gjennomfører vi etter at sluttrapporten er godkjent,
Og det ca. 2 til 4 prosjekter som blir kontrollert. Kontrollen gjennomføres hos oss i HKDIR, og vil være kontroll av dokumentasjon, som alle avtaler og godkjent mobilitetsopphold. Det blir også gjennomført 1 til 4 systemkontroller per kontraktsår. Dette er en kontroll som skjer hos dere på institusjonen. På en sånn kontroll fokuserer vi på å kontrollere prosedyrer, systemer og ellers annen dokumentasjon. Hvis dere blir valgt ut til systemkontroll, får dere beskjed god tid i forkant. For alle Erasmus Plus mobilitetsopphold må dere kunne dokumentere at oppholdet faktisk er gjennomført. Gjennomført studentmobilitet og ansatt mobilitet skal bekreftes av mottakerinstitusjonen. En slik bekreftelse skal inneholde studenten eller ansattes navn, formålet med opphold samt start- og sluttdato for den fysiske delen av aktiviteten. For studenter skal dere også ha dokumentasjon som viser at mobilitetsopphold er godkjent som en del av studentens grad ved hjemmeinstitusjon. Eksempelvis ved tak om endelig godkjenning av utveksling, karakterutskrift eller liggende. I vedlegget finner dere også informasjon om hvilken dokumentasjonskrav som gjelder ved bruk av grønne reiser. For blandet mobilitet og deltakelse i BIP vil det gjelde samme krav som ved ordinær mobilitet. Anneks 4 inneholder informasjon om stipendsatsene for avtale. Vi publiserer disse på HKDIR sine nettside, inklusiv grønne reiser. Anneks 5 inneholder en rekke avtalemaler som skal brukes blant annet stipendavtale for studenter og ansatte og mobilitetsavtale for ansatte. Disse avtalene er ikke publisert av kommisjonen enda, og vi vil informere dere så snart de kommer. Signalen er at det ikke er store endringer i henhold til 2020-kontraktene. I tillegg av alle disse anneksene som vi har vært gjennom, kom en tilleggskontrakt. Finansieringsreglene i denne kontrakten er et tillegg til finansieringsreglene i anneks 3 i den opprinnelige kontrakten. Om følge av den pågående situasjonen knyttet til covid og implikasjoner for gjennomføring av Erasmus Plus-prosjekter, vil det også for prosjekter som inngås i 2021 følge med en tilleggskontrakt for signering. Tilleggskontrakten inneholder finansieringsregler for prosjekter som gjennomfører virtuelle aktiviteter som erstatning for planlagt fysisk utveksling på grunn av covid, og er lik addendumet som ble sendt for 2020-kontraktene. Vi oppfordrer dere til å sette dere inn i tilleggskontrakten ved signering og ta kontakt med oss ved eventuelle spørsmål. I den siste delen av presentasjonen skal vi se på tillatte endringer i prosjekt i 2021-kontrakten. Institusjonene kan fritt overføre stipender mellom opplærings- og undervisningsopphold for ansatte. Dette gjelder også for praksis og studieopphold for studenter. Det kan overføres stipender fra ansatt mobilitet til
student mobilitet, og nå i 2021-kontrakten er det lov å overføre 10% av studentbudsjett fra alle kategorier til ansatt mobilitet. 100% av OS-midlene kan gjøres om stipendmidler for både ansatt og studentmobilitet. Og brukt BIP-midler kan også brukes til stipendmidler. Vi snakket om force majeure ikke er covid-relatert i den første videoen. For covid-relatert force majeure-saker som gjelder kontrakt inngått i 2021, følger vi fortsatt de samme scenarioene som har vært aktuelle for avbrutt opphold for tidligere kontraktsår. Hvordan registreringen skal gjøres i beneficiary-modul vil vi komme tilbake til når plattformen er klar. Dersom en deltaker har behov for ekstra støtte som resulterer i endringer i tildeling i løpet av prosjektperioden, må HKDIR fatte vedtak for at utgiftene skal godkjennes. Inkluderingsstøtte, eller inclusion support, er ekstra midler for både studenter og ansatte med spesielle behov eller nedsatt funksjonsevne. Definisjonen er bred og blir vurdert enkeltvis. Institusjonen kan søke om inclusion support i samme søknadsskjema som for prosjektmidlene, eller i etterkant når behovet. Det kan bevilges inntil 100% finansiering. Det er nytt i kontrakt for 2021 at institusjoner får en gang summen per 100 euro for administrasjon når de søker for inclusion support. Og utbetalinger skjer ved interim eller sluttoppgjør. Jeg må bare si at altså, i tidligere programperiode er dette kjent som special needs support. Da tenker jeg runder her nå og sier takk til dere som har sett på videoen. Hvis dere trenger mer informasjon, bare ta kontakt med oss, og jeg ønsker dere lykke til videre.